Du tror ikke dette her betyr noe, da? At alle disse her slåsskampene egentlig bare er et symbol på en konflikt som foregår inni deg, mellom deg og indre demoner som du aldri har konfrontert? Det var meg. Hele tiden. Det var deg hele tiden. Nei, det tror jeg ikke. Det var meg. Hele tiden. Var det deg hele tiden? Var det meg hele tiden? Var det deg hele tiden? Var jeg deg? Var jeg deg hele tiden? Var du meg? Var du meg hele tiden? Var det meg? Og tusen takk for at dere hadde tid til å være med på denne gruppeterapitimen. Det er som vi hadde noe valg, liksom. Ja, ass. Mitt navn er Frida Haugen Elden, og velkommen til min Eldenring. Her kan dere snakke om hva som helst, for dette her er et fristed, så her skal vi både lytte til hverandre og lære av hverandre. Svensen, jeg foreslår at du begynner å fortelle alle hvor dette her begynte. Ja vel. Nei, jeg begynte å spille Souls da. Og så oppdaget jeg at jo vanskeligere spillene ble, jo oftere ble jeg invadert. Invadert, ja. Av andre spillere da, sant? Nei, altså, det begynte å dukke opp folk i huset mitt, i parken, hos den gamle psykologen min. Nei, sant? Så måtte vi slåss med sverd og flammekuler og alt det der. Og så drepte jeg dem. Du drepte de? Han drepte dem. Sånn skikkelig. Boom. Men så tok de altså av seg maska, og så var det meg. Hele tiden. De var deg hele tiden. Det var meg. Ja, jeg skjønner. Ja, for meg så høres dette ut som en slags manifestasjon av... Men så var det egentlig meg. Hm? Det var deg! Hele tiden. Så det er du som angriper Svensen? Ja, eller vi trodde det. Men så våkna Nick. Ja, skjønner. Våkna Nick? Så det var meg da, egentlig. Og du da? Hvor kommer du inn? Nei, det var vel meg da? Ja, var det det? Det husker jeg ikke helt. Jo, hele tiden. Ja, jeg tror ikke han ljuger da. Jeg beklager, jeg må bare få notert dette her ordentlig. Altså, hvem var da hele tiden? Altså, du var ikke helt enkelt. I 2009 ble det sluppet et merkelig lite nisjespill ved navn Demon's Souls. Et spill uten noen forventninger knyttet til seg, som på mange måter var dømt til å feile lenge før release. Og så begynte folk å spille det. Og prate om det. Og spille det mer. Og prate om det mer. Dette lille hjertebarnet til spilldesigner Hidetaka Miyazaki gikk imot omtrent alle konvensjoner i hele det etablerte spillmediet, som da var preget av lange cutscenes, tunge opplæringssekvenser, en mild vanskelighetsgrad, tydelig definerte mål og questlister, og gjerne en pil som forsikret deg om at du alltid gikk i riktig retning. Men hva om man bare dreit i alt det? From Software skapte her et spill dynka i mystikk, i alt fra setting til historie til spillmekanikker. Det holdt deg ikke i handa et sekund og lot deg oppdage det merkelige, kryptiske universet helt på egen hånd. For å forstå Demon's Souls måtte du spille Demon's Souls, og for å komme deg gjennom det måtte du feile, sannsynligvis ganske mye. Til gjengjeld var følelsen av å lære, forstå og mestre, og belønningen for å grave og følge sin egen nysgjerrighet og eventyrlyst, sterkere enn i det aller aller meste. For det var en rik og fascinerende historie, et bunnsolid kampsystem og et mesterlig spilldesign her for alle som klarte å finne det. Miyazaki braste selvsikkert inn i den etablerte spillindustrien med Elvis-hoftene sine, og ingen var forberedt på hvor sexy det var. Årene gikk, Souls-entusiasmen spredde seg som ild i tørt gress, og nå har spillene til Miyazaki gått inn i historien som en av bransjens største designrevolusjoner. Fra et fiffig lite eksperiment til en serie du som spilldesigner konstant vil høre navnet på i løpet av hvert eneste pitchmøte. I årene siden har FromSoft blitt bedre og bedre på det de gjør best, og levert slager etter slager, til stor begeistring for oss i Level Up. De har vært desidert best i klassen på utfordrende, finslipte, mystiske og dypt oppslukende spill. Og det leder oss til det som ifølge Game Awards har vært det mest etterlengtede spillet i verden siden det ble avduket i 2019. En slags kulminasjon av alt FromSoftware har lært de siste 13 årene.
Det beste av Dark Souls, Bloodborne og Sekiro, raffinert, videreutviklet og for første gang plassert i en massiv åpen verden. Skapt i samarbeid med fantasyforfatter George R.R. Martin. Et spill som fikk redaksjonen vår til å hyle i entusiasme. Og endelig er det ute. Endelig kan vi spille Elden Ring. Noen har ødelagt The Elden Ring. Ikke en sånn ring man får når man gifter seg eller tar over Middle Earth, men en ring i mer kosmisk skala. Universets lover er i oppløsning, kongeriker har falt, og sivilisasjonen synger på siste vers. Halvguder har kriget universet sønder og sammen for å røske til seg biter av ringen i tidenes maktkamp. Og alt håp er ute, med mindre noen klarer å sette den sammen igjen og bli en ny Elden Lord. I tidligere fromspill har du vært en Chosen Undead, en Bearer of the Curse og en Ashen One. Og i Elden Ring er du en Tarnished. En av mange fallende riddere som en gang ble forvist fra dette landet, og som nå nesten i desperasjon kalles tilbake igjen. Det er opp til deg å løse mysteriene til denne krigsherjede verden, og finne ut hvorfor og hvordan ting gikk så fryktelig feil. Er det i det hele tatt mulig å storme portene til de mektigste gudene i verden, og hente igjen biten av ringen for en pjuskete stakkars Tarnished? Og hva annet vil du møte på veien til universets trone? Cross the fog. To the lands between, to stand before the Elden Ring. Verden har rett og slett blitt herpa sønder og sammen, og The Lands Between sprer seg i alle horisonter. En åpen verden betyr jo maks frihet til å utforske til sitt eget like, og dette gjøres 10 ganger mer komfortabelt etter du har chillet ved dine første par Sights of Grace, og anskaffet din faste følgesvenn og hest, Torrent. Torrent had your measure from the very start. Treat him with respect. Med Torrent ved din side kan du utforske fortere og friere enn du har kunnet til disse spillene før. Jeg så en kommentar på communityet som sa at tidligere spill med hest kunne bli seigt, for Gud bedre den mobility på denne magiske hingsten. Du kan sprinte, hoppe, dobbelt hoppe og til og med slåss fra hesteryggen. Har du tatt i et spill som dette, så vil nok mye være velkjent. Elden Ring er rett og slett en potpurri av samlede verker fra alt som har fungert fra de tidligere Souls-like, med et godt knippe nyvinninger. Den dedikerte hoppeknappen åpner for masse av gærne muligheter i det allerede intrikate leveldesignet, og ikke minst i kampets hete med akrobatiske og beinhare plunging attacks, som går hardt utover fiendens helse og positur, i veldig lik stil som i Sekiro. Og det er ikke bare det din lille Tarnished har lært av sin shinobi-søster. For stealth er også tilbake som en legitim måte å løse konflikter på. Om du vil løpe inn guns blazing eller liste deg rundt som en pushekart i mørket, er som regel helt opp til deg. Du kan fint få til en backstab på intetanende fiender, men det er også en usynlig postermeter som da gradvis tikker ned, jo mer juling du gir en fiende. Når denne blir tom, så er det duket for et visceral attack på you, da bitches! Min personlig favoritt er dog det som heter block counter. Når du blokker med skjold eller våpen og trykker på strong attack rett etterpå, så tar du umiddelbart og kontrer med en skikkelig dask på haketippen, som gjør voldsomme mengder skade til både helse og posture. Våpenutvalget er større og mer variert enn noen gang før, og gjøres enda bedre av at du kan skreddersy hvert våpen med såkalte Ashes of War. Så en kjempehammer kan plutselig ha en snikmorder quickstep, og et lite sverd kan ha et kolossalt tramp for heftig crowd control i kampens hete. Det er rett og slett så utrolig mange måter å komme seg frem i dette spillet at det føles som et kjærlighetsbrev til fans, nye og veteraner av Souls.
I tillegg til å føles som en kraftig utvikling av Souls-modellen, trekker Elden Ring også mye inspirasjon fra spill som Breath of the Wild. I motsetning til andre åpne verdener peppra med ikoner på kart og lister med hjemmelekser, er det et spill som lener seg tilbake og lar deg sitte i førersetet. Det bryr seg ikke om hva du finner og hva du løper rett forbi, og alt du oppdager er det du som oppdager. De mange ikonene og fast-travel-punktene dukker ikke opp før etter du har klart å finne dem på naturlig vis. Men vær klar over at dette i aller høyeste grad fortsatt er et Souls-spill. Det får Breath of the Wild til å se ut som Breath of the Jentligen Mykkeløgn, og er det det første FromSoft-spillet ditt, vil du som alle andre før deg møte en vegg. Som i dette tilfellet heter Margit, og som til å begynne med vil føles umulig å overvinne. Du vil knote en del i starten, mens du lærer å vende deg til rytmen i kampsystemet og hvordan du ruster opp figuren din. De første timene kan da føles overveldende og for noen frustrerende. Men vit at det er meningen. Dette er ikke et spill du automatisk skal kunne. Men du trenger heller ikke på noe som helst måte Red Bull CSGO Epic Gamer Reflexes for å få det til. Dette er et spill om tålmodighet og selvkontroll. Å feile er en del av opplevelsen. Og kan du leve med det og være i stand til å lære av dine feil, er det egentlig alt du trenger. Når du da bestiger den veggen, når du overvinner Margit og endelig behersker dette kampsystemet, da er du klar for hele resten av spillet og rustet for de helt magiske opplevelsene du har i vente. Du kommer ikke til å dø like mye i resten av spillet som du gjør i starten. Du vil møte motstand om mange tøffe områder og bosskamper, og det vil føles vanvittig bra å overvinne dem. Den store fordelen med Elden Ring kontra tidligere From-spill er at du har valgmuligheter. Hvis du sliter med Margit, har du bokstavlig talt over 50 andre steder du kan besøke og bosser du kan prøve deg på, bare i de første startområdene. Mange av dem er mye lettere og gir deg nesten alltid noe nyttig belønning som gjør deg sterkere. Sånn sett er nok dette lettere å komme inn i enn andre spill i serien, fordi du i mye større grad styrer din egen progresjon. Det er også det suverent mest åpne spillet når det kommer til spillestil. Det er så vanvittig mange forskjellige våpen, rustninger, våpenskills, magi, talismaner og så videre og så videre, som lar deg forme figuren din akkurat som du vil og finne spillestilen du er mest komfortabel med. Og det er så mange spennende muligheter du kommer til å snuble over på den lange veien fra baby til badass. FromSoft har riktig nok skjønt at 2-1 er feigt, og at enkelte plasser og bosser er både objektivt og subjektivt vanskeligere. Da er det godt å vite at du kan kalle på en trofast hjelper når push goes to shove. Dette spillet har forbausende mange rare dyr som bor i din bjelle, og med denne kan du påkalle masse forskjellige rare skapninger ettersom du samler dem. Da bruker du en god dose FP, det som da er mana i spillet, og så er du plutselig ikke alene lenger. Er du en buskytter, så er kanskje en stor hulk av en tank eller berserker helt på sin plass. Eller kanskje en ranged eller healer er mer for deg, som liker å gå rett opp i trynet på fienden. I tillegg til dette, så er det fullt mulig å påkalle spillere fra andre tidslinjer. Med noen ganske enkle tassetrykk, så kan du også peile deg inn på venners sign. Vi i redaksjonen opplevde så å si ingen lag under Coop, og det har aldri vært lettere å finne hverandre. Åh! Ha, så synkt! Det var... Yeah. Det var nesten disgusting. Det er falskt. Historiefortelling i disse spillene er også et ganske unikt beist. Her er det minimalt med cutscenes, ingen dialogtrær eller lange samtaler med Gunnar Pessent, som gjerne vil ha litt melk til potetgratengen. Historien fortelles først og fremst i bilder og arkitektur, gjennom vage hint fra mystiske personligheter du møter på din ferd, og i korte setninger som følger med alt stasjet du plukker opp på veien. Den er mer eller mindre valgfri, men samtidig henger alt sammen overraskende mye på greip.
Elden Ring har en rik, dramatisk og fascinerende fantasyhistorie med imponerende dybde, presentert som et puslespill. Det er show don't tell i sin reneste form. Og jeg har lyst til å bruke et eksempel her fra hovedbossen du finner på slutten av spillets første store legacy dungeon. På vei hit har du sett fiender med litt i overkant mange armer og bein, og du har møtt rollefigurer som snakker om grafting. Et slags hellig rituale som bare de beste, sterkeste eller reneste borgerne får æren av å bli utvalgt til. We've come to be one with the spider. This grafting of Godric's ill befits a lord. I want to be like everyone else, but I'm just too scared. Kanskje har du nå begynt å sette sammen hva grafting egentlig er. De heldige utvalgte får gleden av å donere lemmer til overklassen i dette samfunnet. Og det er akkurat så grotesk som det høres ut. Det er med den konteksten du trer inn i hagen til spillets første hovedboss. Well. Med visuell historiefortelling og minimalt med dialog har Elden Ring kommunisert noe mektig og makabert. Godric the Grafted er et mer ikonisk bilde av en undertrykkende og giftig overklasse enn jeg har sett i de aller fleste andre spill. De mektiges utnyttelse av de svake er et tema som går igjen i alle spillene til From Software, og jeg mistenker at Miyazaki en gang må ha hatt tidenes fæleste sjef. Akkurat i det du begynner å få dreisen på kampen mot Godric og tenker at ting umulig kan eskalere noe mer. Truest of dragons. Lend me thy strength. Når Elden Ring skrur opp til 11 er det et spektakel uten like. Jeg ble sittende og måpe gjennom hele kampen mot Godric og dragearmen hans, og dette er ikke engang topp 5 av mest spektakulære bosskamper i spillet. Som en vis mann en gang sa, så tar det helt fuckings av. På den helt andre siden har Elden Ring også en herlig sans for humor. Det er ikke bare grusomme marerittskapninger du møter på veien, men også rullegeiter, noen morsomme dansedamer, han tøysete fyren her. Og en skilpave! Dette universet er stappfullt av innhold som både skremmer og begeistrer, og jeg får rett og slett ikke nok av det. Jeg elsker Bloodborne, men er det nå kommet en contender som kan ta tronen? Til det kan jeg si ja, ja og atter ja. Dette spillet her altså. Elden Ring er mitt drømmespill. Det er utømmelig med innhold. Setpisene er så vilt store og spektakulære, og bosskampene tar nesten aldri slutt. Tenk at en mann som først fikk ansvar for å fullføre en fiasko av et spill i sine sjefers øyne, nå har brakt til liv det mest etterlengtede spillet i moderne tid, og han fikk det faen meg til med bravur, med glans og stil. Forventningene til dette spillet har forståelig nok vært astronomiske, også her i vår redaksjon. De fleste som lar seg rive med av spillnyheter er kjent med farene med ekstrem hype og spenning. Og hvordan ville egentlig den hellige Souls-formeren bli påvirket av et skifte til en helt åpen verden? En sjanger kjent for det motsatte av de trange, intime og detaljrike universene til FromSoft. Det var på ingen måte en selvfølge at dette ville fungere. Men det gjorde det. Ikke bare står Elden Ring til forventningene, det knuser dem. Dette er et spill pakket med større områder, mer innhold og flere hemmeligheter enn alle de tidligere Soulsborne-spillene, til sammen.
uten å offre et snev av kvaliteten. Det er et Souls-spill i massiv skala, som bedre enn noe annet åpen verdensspill jeg har spilt klarer å rettferdiggjøre sin egen størrelse. Ingenting føles overflødig, ingenting føles bortkastet, og alt føles mesterlig designet av et menneske med en plan. I over 120 timer med content. Det er uhørt for et spill i åpen verdensjangeren. Dette er tidenes flex fra From Software, og et rungende brøl av kreativitet og skaperglede. Som dere kanskje skjønner, så er vi i redaksjonen litt over middels forelsket i Elden Ring. Etter jeg klarte å frelse Carl og Rune i sin tid, så har en stor andel av redaksjonen blitt evangelister og fanboys av denne serien med helt mesterlige spill. Og dette er nok juvelen på kronen av det vi har blitt så vanvittig glad i. Elden Ring er rett og slett et mesterverk. Et mer knallsterkt 10 av 10-spill i sjangeren skal du nok lete lenge etter. Og har det noen gang eksistert et spill jeg skal ha platinum på? Ja, så er det dette. Elden Ring ga meg 107 timer med pure glede på første gjennomspilling, og det er så mange flere i møte. Jeg vil prøve builds, jeg vil teste ut nye summons, jeg vil gå skikkelig ham fra start og se hvor fort jeg kan runde det, hvor sterk jeg kan bli early game. Elden Ring er blitt mitt nye favorittspill, og det kan jeg garantere at jeg ikke er alene om. Sannsynligvis har du aldri sett eller hørt en level-up-anmeldelse som er like frelst som akkurat denne. Og det er ikke uten grunn. Elden Ring vil gå inn i historien med spill som Super Mario 64, Ocarina of Time, Halo, World of Warcraft, The Last of Us og så videre som et vendepunkt og en bragd av spilldesign. Åpen verdenssjangeren vil aldri være den samme igjen. Jeg liker egentlig ikke å diskutere hva som er og ikke er tidenes beste spill. For å komme fram til tidenes beste bok, film eller tv-serie må man først etablere hvilke sjangre man snakker om, hva kriteriene er, hva formålet er og hva man personlig får ut av dem. Sånn er det også med spill. Jeg kan umulig sette opplevelsen jeg nettopp har hatt med Elden Ring opp mot den formative forelskelsen som var Final Fantasy 9, eller den voldsomme emosjonelle reaksjonen jeg hadde på Undertale. Det er tre helt forskjellige språk. Men jeg tror jeg kan fastslå at jeg aldri før har blitt så imponert av et spill som jeg har blitt av dette. Og hadde du stått med gevær og tvunget meg til å svare på hva som er det ene beste spillet som finnes her og nå i 2022, hadde svaret mitt vært Elden Ring. Ok, etter en 8 timer lang terapisesjon, så tror jeg vi endelig har fått nøste opp i dette her en gang for alle. Altså, tusen takk skal du ha. Du er dyktig, altså. Dyktig! Det er jo dere som har gjort jobben. Jeg er jo bare en slags mellomperson. Det spilte ikke noen rolle hvem vi var hele tiden. Men hvor? Dere har alle en brennende kjærlighet for FromSoft sine spill. Oh yes. Og dere blir utfordret som spillere og som mennesker. Stemmer det. Men oppi alt dette engasjementet, så må dere ta vare på dere selv, og passe på at dere ikke pusher dere så hardt at disse mørke impulsene kommer fram. For hvis dere føler for mye sinne og tvil og frustrasjon, ja, og ninjar, så er det bare dere selv. Det er deg selv som kjemper gjennom disse spillene, og da trengs det et sunt forhold til deg selv og din egen mentale helse. Så det du sier er at vi kan være glad i From Software? Ja. Men vi må være glad i oss selv også. Yes! Det var oss hele tiden. Ja! Ja, på en måte, men det virker som at dere... Oi, beklager. Hei, det er du, jeg er på jobb akkurat. Nå kan jeg ringe deg opp igjen senere. Åh, supert. Beklager. Sånn, hvor var det med hva? Jo, jeg synes vi har fått til et skikkelig gjennombrudd her i dag. Jeg synes dere kan være stolt over dere selv, og det vi har fått til. Så det som blir planen videre nå, er å ta tak i de tingene som vi har snakket om. Både de kortsiktige målene, og de mer langsiktige tingene som dere skal være klare over, vil ta litt tid. Dette her er ikke gjort på en dag. Det er de større tingene som er de vanskeligste å ta tak i, selvfølgelig.